Hei, alle 13 Blue-studenter, og et riktig godt nytt år til dere alle sammen. Allerede tirsdag 7. januar så starter vi med IKT-undervisning. Og det vi skal gjøre, vi skal ha mange forskjellige verktøy vi skal gjennom. Vi skal gjennom samskriving i Google Disk. Vi skal ha en oppgave i et program dere har vært borte tidligere, nemlig Fotostory. Men denne gangen skal vi lage en oppgave og levere den inn. Vi skal også jobbe veldig mye med PowerPoint denne dagen, så det viktig at alle sammen har med seg datamaskin, hverken det Mac eller PC, og dere må ha installert PowerPoint på den. Til dere Mac-brukere, det finnes også mulighet til å få PowerPoint på helpdesk til en veldig rimelig penge. Vi skal jobbe mye med PowerPoint, og vi skal også gjøre en oppgave i PowerPoint, men vi skal gjøre det på en litt annen måte. Vi skal bruke såkalt omvendt undervisning, eller flipped classroom, på den delen som omhandler oppgave i PowerPoint, men mer om det i morgen. Så du må huske på å ha med deg datamaskin, og hvis du har et sånn headset som dette, hodetelefoner, mikrofon, så det veldig fint om du har med det. Hvis du ikke har noe sånt nå, så ta i hvert fall med deg noen vanlige høretelefoner, for vi skal prøve litt differensiert undervisning der dere kan gå litt forskjellig fram i hastighet, avhengig av hvor mye dere kan om PowerPoint fra før. Så da møtes vi, og det et nytt rom for dagen. Vi møtes klokka 09.15 i Auditorium Max, og i Auditorium Max, der skal vi være hele dagen. Inntil vi ses, ha en fortsatt fortreffelig dag.